väldigt glad över publikums entusiasmen här nu för att du ser att publikum är nu genuint begeistret för att dessa två gutter ska mötas. Och här är det inte ett ont blod mellan dem whatsoever och alla sammen hejar på bägge två. Jag tror nog kanske Herer har en lite större sån personlig fanklubb, men detta går bra. Gentlemen. God start. Så vem får in det första, tror du? Jag tror det Viktor. Ja. Ja, Viktor. Han läste den. Jo, känns som en väldigt teknisk wrestler, hade ju tillnamnet tekniska vidundere I sina tidigare dagar och visar att han kan verkligen det tekniska aspekter med wrestling med armbars och wristlocks och det som är. Nu må Herres pröva komma sig ut och det klarar han. Ja. Det är ju väldigt vanligt att dessa matcherna det är en lockup som är vanligaste starten och då vet ju det att det är om att göra och komma sig ut av den och läsa den situationen bäst. Ja. Och här gick det ju en lockup men inte akkurat så som Herres förväntade. För det är nog inte det smartaste att gå ut i en styrkepröve mellan dessa två. Det är alltså hastighet deras och tekniken hans som är spännande. Så det är två bra tekniker alltså. Ja, det är verkligen. Jag tror nog att Viktor må pröva att hålla Herres lite mer på backen, hålla lite mer i ro. Visst Viktor till varje tid har kontroll på Herres och har han en lås så kommer sig Herres... Det här är alltså en måte att komma sig ut av en lås och få motståndaren sin ut av ringen samtidigt. In i ringen, ja. Bra spilt av Herres. Ja. Oh! Oj, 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 där. Där flögen och tog ut Viktor där. Här är alltså överraskningselementen till Herres. Han blåser lite grann hur den kampen går. Han tar fördel av höjden. Och är redo för att klättra upp höjt och hoppa ut alltså då mitt mellan publikum här på bull. Oh. Kjørt altså Viktor Herres med ryggen inn først I kanten av en bodyslam på trekolvet. Det ingenting som tar av her altså. Absolutt ingenting. Da har han kommet til fire. Denne kampen må inn I ringen igjen. Ja. En kraftig albu der fra... Faster ikke. Det var smart gjort av Viktor. Om Herres hadde fått for god tid, så hadde han vært forberedt inn I ringen når Viktor til slutt klarte å komme seg inn. Og det ser ut som om Viktor prøver å posisjonere Herres til en superplex. Og der kommer han hardt ned igjen. Det gjør jo selvfølgelig også litt vondt for Viktor. Han rammer jo nesten den samme distansen, men kan kontrollere fallet. Hva som skjer her? Her det mennesker som med I rommet som ikke har noe her å gjøre. Det helt klart Cognito, den nye tagmesteren. Hva gjør den her? De skal ikke være her nå, og det påpekker også Viktor. Ja, altså med referanse til enemy tag, altså, så vet vi at de var med I finalen. Og det var de to gutta på utsiden som stod med Viktor Dahle som et selvstendig tagsteam alene. Det var ikke helt fair seier der heller, får man si. Nei, den måtte jo bruke diverse... Utriks da, for å si det sånn. Ja, og Viktor Dahle bommer på Herres. Bruker for lang tid der på leggdroppet, og Herres kommer seg unna og posisjonerer seg til en wheelbarrow armdrag. Og veldig mange av de wheelbarrow-manøvrene I sitt repertoar. Herres, en monkey flip, sender... Legg merke til tempo til Herres nå. Dette her hans forte. Verden stoppa. Explorer. Jeg lurer på hvor mye det distrahert Viktor Herres blir av at Cognito står på utsiden. Ja, er det bare for oss å brife for Viktor da? Hei, vi har beltene dine. Ja, ikke sant? Nei, jeg vet ikke helt. Altså, det ser ikke ut som det bryr Herres I like stor grad som Viktor. Men Herres har tjenere fått litt juling. Og så har de ikke bedre ting å finne på. Daniel skal jo ringe straks. Argon har en veldig høyprofilert hatkamp litt senere på showen. Element. Men la oss prøve å konfrontere oss om kampen. Her det en solid uppercut fra Viktor som sender Herres til hjørnet. Ja, kampen
definitivt I Victor Dahls favor akkurat nå. Og en hopkick. Jeg kjent hvor den traf, så som var kniet. Og nummer to. Jeg har ingen idé om hva som går gjennom hodet på Argon og Daniel Sebastian akkurat nå, men det ser ut som de rett og slett her for å terge Victor Dahle. Så her så går det... Åh, en crossbody! Klokket mer enn to den heller. Nei. Det viktig for Herres å ta tilbake litt moment. Nei, der blir han fanget. Eller... Nei, han kommer så over en sunset-flip. Og der kunne det ha vært en skikkelig overraskelse, men Victor sparker I ansiktet. Close line. Og rett I en pin. Rett I en pin der mange bruker jo litt tid før de går I en pin. De skal spankulere rundt og vise seg frem, mens Victor der gjorde det eneste riktige og erfarne ved å gå rett I en pin. Det veldig spennende med wrestling, der hvor vi ikke har noen vektklasser å forholde oss til her I Norge. Her alle mot alle, og mange som da ser at nei, Herres han jo tross alt den minste, han har ikke stor sjans. Men tenk også da fra Herres sin side, da, som aldri har møtt andre enn større motstandere. Så det faktisk hans ekspertise. Ja, det klart det. Ja, du vet nesten trefall der også med Victor Rowan. Og en ny wheelbarrow. Nei, der ble han stoppet. Nå har Victor lært. Og, oi! En German suplex-variant der. Jeg har hatt noen harde slag på ryggen, altså. Så nyrene hans har fått kjørt seg I dag. Ja. Blant annet på tregolvet her på... Ja. Og det en IKO på vei nå fra Victor. Da det som regel slutt. Nei. Nei. Kommer sløs. Ny wheelbarrow. Igjen. Bulldog. Og en til. Victor. Nei, hva skjer der? Det blir en slags headlock takedown. Ja. Victor prøvde å reversere den, men Herres hadde vekta på rett sted. Han havna I reipen. Og her blander faktisk Daniel seg inn, altså. Ja, det litt vanskelig for vår nye urutinerte dommer Allan her å vite hva skal man gjøre når to helt... Ja. To personer som der kommer inn og bare... distraherer hele kampen. Suplex ifra Victor der. Ja, nå Daniel, nå synes jeg du ufin. Ja, og IKO, der pleier det å være gjort ifra Victor sin side. Daniel Sebastian har vel ikke alltid vært verdens største mann selv. Nei, der blir det brutt opp! Der Argon inne I kampen! Der blir det brutt opp, og dommeren gjør det rett. Han ringer for han signaliserer til Bjella. Ja, her skal vi ikke... Så det ble ikke noe oppgjør her, rett og slett. Recognito avbrøt kampen før den ble avgjort på lovlig vis. Og det jo andre gang det skjedde med Herres. Det skjedde jo også på NM, da han wrestlet Garmstylen. Ja. Det tydelig at... Powerbomb på ringkanten. Det tydelig at de eldre etablerte nå ikke... Altså, det ser ut som det litt sånn opprør mot å demonstrere for han nyeste, at du skal ikke bare komme her og komme her. De har faktisk tatt ut både Victor og Herres her nå, Recognito. Hva grunnen til det her? Får vi høre det nå, kanskje? Oh, my God.
synes jeg var særdeles ufint og langt over grensa, for dette et personangrep som stikker så dypt, da, for de av dere som ikke vet hvem Isak var, for eksempel, det også, det var en av de aller beste vennene til Victor Dahle og Daniel Sebastian for øvrig. Ja. Så det å bruke... Hva skjer her nå da? De angriper også førstehjelpspersonalet. Så Arnt Rikard holder seg... Det belteslaget der så ikke bra ut. Det så ikke bra ut. Det var rett I tinningen på Victor. Det var fra før av bare så vidt Victor Dahle klarte å holde seg oppe. Altså, han ble jo holdt oppe før han fikk et slag I tinningen. Og det ser ut som han... Helt slått. Så det ingen som vil heie på deg nå, Daniel. Det bra at vi har førstehjelpspersonale der som ser til Victor.